Hei alle sammen, og velkommen til mitt foredrag her på Fagpedagogisk dag. Jeg heter Caroline Kvande, og i dag skal jeg fortelle litt om forskningen som jeg holder på med, som er da direkte konvertering av metangass, som vi håper kan være en mer bærekraftig løsning for industrien i fremtiden. For å starte oss i gang, skal jeg fortelle kjapt om meg selv. Jeg er da fra Tønsberg, og har da både bachelor og master fra Universitetet i Oslo. Masteren tok jeg på katalysegruppa, og det er også der jeg fortsatte med doktorgraden. Så jeg er på katalysegruppa nå, og PhD-en er en del av et prosjekt som heter ICSI, et som er senter for forskningsbasert innovasjon, hvor da bedrifter og universiteter samarbeider for å prøve å løse diverse problemstillinger for industrien. Denne høsten så er jeg faktisk på et forskningsopphold på Universitetet i Torino, hvor jeg får lov til å jobbe med litt teknikker som vi ikke har tilgjengelig i Oslo. Så det er veldig deilig og godt å få friskne nå etter den lange tida med korona, det må jeg virkelig si. Som sagt så forsker jeg da på konvertering av metangass, og hvorfor ønsker vi å gjøre det? Vel, metan er jo en av de største drivhusgassene som vi har i atmosfæren i dag, sammen med CO2 blant annet. Og veldig, veldig mye av den metanen som slippes ut av atmosfæren, den er menneskeskapt. Og da spesielt fra olje- og gassproduksjon og landbruk blant annet. Men det som er det er at metan er jo den finnes i ganske store kvanta på jorden, som gjør at det er egentlig en ganske fin ressurs for kjemisk industri og for å skape energi, som gjør at det er jo så synd at nesten all metan som kommer opp, blant annet fra oljeproduksjon, bare blir brent av som CO2 og vanndamp i stedet for å bli utnyttet. Så her ser vi blant annet et kart over jorda de siste årene, hvor vi ser alle disse stedene hvor metan bare blir faklet, som det heter. Og grunnen til det er jo fordi at det er ganske kostbart å få fraktet gass fra avsidesliggende steder. Derfor så er det mer økonomisk for de som driver med opphenting av andre ting, og bare brenner det av i stedet for. Og i tillegg så er det sånn at den prosessen for å konvertere metan i dag, den ser omtrent sånn her ut, hvor du har metan som først må brytes ned til karbonmonoksid og hydrogen, som det her kalles da for syntesegass, før vi kan bygge det opp til alkoholer og hydrokarboner som vi kan bruke i kjemisk industri for å lage drivstoff og plastikk og medisiner og det vi trenger. Så at denne prosessen er meget energikrevende, og den krever store plantasjer. I tillegg til at dette er jo da også gassform, dette produktet, syntesegassen her, som gjør at det generelt er bare ikke økonomisk vinning å drive med dette her ute på en oljeplattform. Derfor så trenger vi å finne en ny metode som kan gjøres i småskala plantasjer og med produkter som er lette å frakte. Og da snakker vi selvfølgelig om på en måte, noe som er flytende, da, helst ved romtemperatur. Så her har vi drømmereaksjonen. Ved å konvertere metan bare ved hjelp av for eksempel oksygen eller luft på et eller annet vis, til metanol. Metanol er flytende ved romtemperatur, og det kan da brukes videre for å skape disse produktene vi trenger i kjemisk industri, eller i hverdagen generelt. Da. Så det er dette jeg prøver å få til. Men selvfølgelig så møter vi jo på noen problemer underveis. Det skal jo ikke være forskning hvis det skulle vært kjempeenkelt. For da skal jeg fortelle litt mer om metan. For metan er jo da det enkleste alkanet vi finner. Du har ett karbon og fire hydrogenatomer. Og det er sånn at dette alkanet er veldig stabilt.
denne CH-bindingen her er meget sterk, som gjør at det er rett og slett vanskelig å konvertere det til noe annet enn metan. Så man trenger gjerne sterke oksidasjonsmidler eller en veldig god katalysator for å få det til. Og så er det også enda et problem, og det er at oksidasjonsproduktene som vi får ved å oksidere metan, de er mer reaktive enn metan i seg selv, så vi må også ha veldig, veldig god kontroll på at ikke oksygen fortsetter å interagere med produktene vi danner, for da vil vi ende opp med å overoksidere produktene og danne CO2. Derfor er det veldig viktig med god reaksjonsdesign og et godt katalytisk materiale for denne reaksjonen her. Så ideelt sett så skal du kunne sende metan inn over et fast stoff og få det til å reagere her inne, og så få metanol ut. Så får vi se hvordan vi skal prøve å gå litt mer dypere inn på hvordan jeg gjør det. Reaksjonsdesignet kommer jeg tilbake til, og så går vi først og prater om dette katalytiske materialet. Så vi jobber med noe som heter zeolitter. Og zeolitter er rett og slett store tredimensionale krystallinske uorganiske materialer, hvor du har masse sånne porer og kanaler som går gjennom nettverket, på måten det bygd opp på. Så får du alle disse bygd opp på sånne byggesteiner som det her, som da skaper disse lange porene. Og de er helt ideelle å gjøre gassreaksjoner på, for du får masse overflate hvor gassen kan feste seg og reagere. Så når man ser på dette her litt ut, så kan vi se på det med et elektronmikroskop. Og da ser vi at det har disse kubene her blant annet, eller det kommer an på materialet vi ser på, men dette her har en kubisk enhetscelle, så det får også kubiske vi ser liksom resultatet av enhetsceller her sånn da. Og så, eller kubiske krystaller da. Og mens hvis vi zoomer enda lenger ut, så er det rett og slett et pulver som jeg jobber med. Så det pulveret, det presser jeg, og så gjør jeg det om til små pellets som vi kan gjøre reaksjoner over. Zeolitter er altså satt sammen av silisium og aluminium tetraedre, altså med oksygen i hjørnene. Så det kan vi se litt nærmere på her, så ser du da at du har silisium og så fire oksygen rundt. Så er det koblet sammen sånn, og så danner det disse byggesteinene her sånn. Men hadde det vært silisium hele veien, så hadde det jo bare vært en form for silisiumoksid. Men så er det sånn at noen av silisiumene er ikke silisium, det er aluminium. Men når vi putter aluminium inn i et slikt nettverk, så får vi en negativ ladning. For silisium har oksidasjonstilstand 4+, mens aluminium har kun 3+. Og denne negative ladningen, det liker ikke det nettverket. Så den blir veldig fort fikset på ved at det kommer inn et kation. Det kationet kan være enten et proton eller andre jordorganer i metaller, for eksempel. Men det som er litt spennende er at når dette kationet er et proton, så får vi det som heter et Brønsted-syresete. Da er det faktisk, dette setet er faktisk så surt at det kan fungere som en Brønsted-syre. Og det brukes jo da flittig i forskjellige kjemiske reaksjoner. Så kan man også ionebytte disse protonene for andre metaller. Og det er det vi gjør i gruppa mi. Så jeg vil fjerne disse protonene, i hvert fall noen av de, og putter inn kobber i stedet for. Og da kan vi nemlig og redoxkjemi for kobber kan ha forskjellige oksidasjonstilstander, og det kan vi bruke i reaksjonen vår til å rett og slett redoxreaksjoner. Så vi bare forteller kjapt litt om min kjemihverdag. Jeg er altså ikke den typiske liksom, mekke å lage på altså jeg lager ikke materialen i seg selv. Jeg får materialen av min kollega,
ferdig laget, og så putter jeg de inn I en reaktor og tester på dem. Så jeg den som står på labben og mekker og skruer for å sette sammen oppsett sånn som det her, hvor vi har da ovnen, og putter da reaktoren inn i der. Og så I dette tilfellet her så kommer gassen ut på toppen, og du får du kan sende den da til et massespektrometer her sånn, som kan måle på hva som kommer ut av gasser. Eller kan du gå videre til en GC som her borte, som også en måte å måle på hva som kommer ut av gasser. Så det liksom det jeg gjør mest av på labben. Og da kan vi, det kan ta oss da videre til selve reaksjonen. Fordi, som sagt, så det veldig viktig med god kontroll på reaksjonen når vi jobber med dette her. Vi har da zeolittene som inne i reaktoren, som jeg viste dere. Og starter med å sende inn oksygen ved 500 grader, ganske høy temperatur, for å aktivere materialet. Altså disse kobbersetene prøver vi da å gjøre om til kobber 2 pluss. Og så senker vi temperaturen og sender inn metan. Og det som skjer da at da går disse kobber 2 pluss-setene, de reagerer med metan, og vi får noen av de vil da bli til kobber 1 pluss, mest sannsynlig. Og så, når vi da sender inn metan, men samtidig som dette her skjer, så dannes også mest sannsynlig noen form for metoxispecier inne i zeolitten, inne i disse kanalene og porene som jeg viste dere. Akkurat hvordan disse metoxispecene ser ut, det vet vi ikke. Det det noe av det vi jobber med å finne ut av. Men vi forventer at vi danner noe som ser ut som dette. Og så trenger vi jo å få ut metanol, selvfølgelig. Og da bruker vi vann. Vi sender inn vann ved 200 grader. Og dette vil da interagere med de metoxispeciene, og ut kommer metanol. Og det måler vi da med denne MS-en, altså massespektrometret, eller GC-en som står på enden. Og det kan vi da detektere metanol på andre enden. Og det ser vi. Vi ser en del metanol som kommer ut fra reaksjonen, men det er fortsatt på et sånt nivå at vi må jobbe ganske mye mer med å forstå hva det som foregår for å klare å kunne oppjustere mengden metanol vi får ut fra reaksjonen. Og der egentlig en stoikiometrisk prosess, fordi mengden metanol avhengig av antall kobberseter inni materialet, som gjør at dette faktisk ikke en katalytisk prosess, selv om jeg omtalte dette materialet som et katalytisk materiale. Men hadde jeg gjort alt sammen ved samme temperatur, for eksempel, og bare konstant sendt inn en mengde gass, så kunne vi kalt det en katalytisk prosess. Men det vi vet at dette materialet her, det kan vi aktivere på nytt ved å øke temperaturen, og vi får ut metanol igjen når vi da fortsetter syklusen. Så det kan gå syklus etter syklus. Ja, så denne reaksjonen og disse materialene, de skaper jo en del spørsmål for oss. Da. Hva det for å prøve å øke utbyttet av reaksjonen, så stiller vi oss en del spørsmål for hva det egentlig som foregår på atomnivå, eller hvordan ser egentlig disse kompulsetene ut underveis, hva mellomproduktene som dannes, hvilken rolle har zeolittrammeverket, hvilken rolle har reaksjonsparameterne, har endring av temperatur, endring av trykk, og så videre. Det her jo det som forskningen og det som spennende. Og derfor har jeg også likt å kalle det at jeg skal rett og slett legge et puslespill. For nå må vi begynne å bruke andre teknikker for å prøve å forstå litt mer om materialet vi jobber med. Så det jeg har lyst til å legge litt fokus på i dag det jeg jobber med her nede i Torino blant annet, og som jeg også jobber kanskje mest med i doktorgraden min. Det da forskjellige spektroskopiteknikker som vi bruker for å se på materialet. IR, Raman, UV og røntgen absorpsjonsspektroskopi. Så det skal jeg gå litt nærmere inn på og se litt hva vi kan få ut av det.
For spektroskopi, det jo rett og slett elektromagnetisk stråling, som da ved økende energi, så vil vi få litt forskjellige kvaliteter ut av de forskjellige teknikkene. Så vi kan få forskjellig informasjon ut av de forskjellige teknikkene, basert på mengden energi vi sender inn på materialet. Så jeg tenkte å gå litt mer dypere inn på disse teknikkene her. La oss starte på IR-spektroskopi, altså infrarød spektroskopi. Og det jo da en vibrasjonsspektroskopisk teknikk, hvor vi rett og slett ser på endringer i dipolmomentet i en funksjonell gruppe. Så vi har blant annet, altså vibrasjoner kan jo være både en form for strekk i bindingen, eller du kan ha en form for bøyning i bindingen. Og begge disse to typene dukker opp i et IR-spekter. Og for å oppnå et IR-spekter må du sende inn en IR-stråle som går på materialet, og så vil du måle på det som kommer gjennom på andre siden, det som transmitteres rett og slett. Og dette kan vi da kalle et form for fingeravtrykk av materialet, det som vi får ut på andre siden. Her ser vi et typisk spekter som vi får for zeolitter. Og helt oppe i øverste skiktet her, i høyeste liksom, energitilstand, så har vi det som, der vi finner disse OH-strekkene i brønnstedsyrene blant annet. Og så her nede, la oss starte her. Her nede har vi liksom vibrasjoner i selve rammeverket. Mens her så har vi mer overtonene fra de vibrasjonene der. Så dette er veldig sånn typisk spekter som vi får. Og så kan vi jo gjøre litt forskjellige ting da. Vi kan blant annet gjøre det vi kaller for in situ eksperimenter, så hvor vi bruker deler av reaksjonen for å gjøre eksperimentene. Så ved å for eksempel skulle sende inn, aktivere først i oksygen, og så sende inn metan etterpå, så kunne vi for eksempel forvente oss å klare å se vibrasjonene fra disse metoxispesiene. Det har jeg ikke fått til enda. Vi har prøvd å se etter det, men det er ikke det enkleste å lete etter. Men det hadde vært veldig, veldig tøft om vi hadde fått det til. Bevise at disse finnes. Så kan man gjøre andre ting. Man kan også sende inn probemolekyler. Og det som er liksom ekstra spennende med altså probemolekyler, vil være å sende inn for eksempel CO-gass på prøven. Se hva det interagerer med. Eller man kan sende inn NO eller sånn, og så videre. For å se hva... Og da kan vi lære litt forskjellig av det. Ved å sende inn CO for eksempel, så vil CO faktisk kun interagere med kobber 1-setene, og ikke kobber 2. Så ved å da redusere prøven først, og så sende inn CO, så kan du se hvor mye av kobber 1-setene som er tilgjengelig for CO, og sammenligne flere materialer med forskjellig kobberinnhold, for eksempel. Og så kan det da brukes igjen til å sammenligne hvilke av materialene som er mest aktive. Ja, så har vi Raman-spektroskopi. Det da også en vibrasjonsspektroskopisk teknikk, som egentlig en ganske komplementær teknikk til IR-stråling, IR-spektroskopi, hvor vi da ser på endring i polarisering i stedet for dipolmoment. Og da bruker vi, i stedet for IR-stråler, så bruker vi laserstråler, så type rene bølgelengder med rød eller grønn eller blå. Og dette gir oss også et fingeravtrykk av materialet vi ser på. Det som litt ekstra spesielt med å bruke Raman-spektroskopi i vårt tilfelle, er fordi at noen ganger så kan du få et forsterket signal av noen spesier på grunn av resonans med den bølgelengden vi måler på. Så selve liksom, noen spesier vibrerer på en akkurat samme bølgelengde, eller veldig lik bølgelengde, som den laserstrålen vi sender inn, og det forsterker det signalet, så det mye lettere å se. Og for vår del, så etter at vi aktiverer i oksygen, så danner vi da noen spesier som faktisk interagerer ekstra mye med en blå laser. Og da har vi funnet ut blant annet at for et type zeolittmateriale, så kan vi se disse spesiene her, hvor du har
to kobberatomer som er bundet sammen av ett oksygen eller av to oksygener. At begge disse spesiene faktisk eksisterer innad i materialet etter oksygenaktivering. Og det jo utrolig tøft å kunne vise med en spektroskopisk teknikk at dette her faktisk finnes, og det sånn det ser ut. Og så spørsmålet hvordan disse da endrer seg når vi begynner å putte på metan. Det har vi enda ikke så mye kontroll på. Så har vi UV-viss spektroskopi. Det da enda litt høyere opp på energiskala, og da begynner vi å snakke om det som heter absorpsjonsspektroskopi. Her jobber vi da, her kan man da gjerne liksom se på, du vil kunne se endringer, du vil se absorpsjon av lys i metallkomplekser i UV- og usynlig lysregionen. Og det, på grunn av at jeg jobber med faste materialer, så må vi jobbe da med reflektans og ikke transmittans, for det får vi ikke til å se noe på andre siden, men med reflektans så kan du se på da, mengden lys som går inn og mengden lys som går tilbake, og lage et form for absorpsjonsspekter utifra det. Og i metaller, eller metallkomplekser, så har vi da to typer ladningsoverføringer. Du har fra innad i d-orbitalen, så har du fra lavere liggende d-orbital og opp i en høyere liggende d-orbital. Eller så har du ligand til metall ladningsoverføring, som da vil foregå fra liksom typ pi-orbitalen til en ligand og opp i d-orbitalen til metallet. Og begge disse to kan gi absorpsjon innad i UV-synlig lysspektret. Og det dette som gjerne fører til farge på metaller. Det som litt spesielt for meg da, når jeg jobber med kobber, det at kobber 2 pluss, den ser, altså der har du denne elektronkonfigurasjonen her, men kobber 1 pluss, så det plutselig ett elektron mer, og vi får en D10-konfigurasjon, som vil føre til at vi nesten ikke får noe absorpsjon i det hele tatt. Og det vil jo da skulle kunne være synlig i et UV-spekter. Når vi går da fra aktivert i oksygen til aktivert i metan, så burde egentlig absorpsjonen, eller absorpsjonstoppene, minke. Og det ser vi faktisk her, at det her er noe jeg har gjort her nede i Torino nå, hvor vi har sett på aktivering i oksygen først, og så starter vi å sende inn metan, og da ser vi først på her har vi da mer absorpsjon jo lenger mindre reflektans vi har. Så hvis toppen ligger langt ned, så det på grunn av det mye absorpsjon. Og når vi nå fra oransje her, spektret, går fra oksygen til metan, så ser vi faktisk at absorpsjonen minker. Det høyere reflektans, både i DD-regionen, og ligand til metallregionen. Så her ser vi helt tydelig en effekt av dette. Og så har vi den siste teknikken, som jeg kanskje er ekstra fan av, som da røntgenabsorpsjonsspektroskopi, XAS for forkortelse. Og her så ser vi da, det egentlig en absorpsjonsteknikk på samme måte som UV, men fordi at røntgenstrålene kan gå gjennom materialet, så ser vi på transmittans og ikke på reflektans. Men det er samme prinsippet, vi sender inn en stråle, og vi ser på da mengden som kommer ut igjen, eller i forhold til mengden som kommer ut, og finner et absorpsjonsspekter basert på det. Men det som spesielt at med røntgenabsorpsjon så må du da på du kan ikke gjøre dette på Universitetet i Oslo, vi må reise til et eget fasilitet for det, hvor du har disse store ringene her, hvor elektroner sendes rundt i kjempehøy hastighet, og ved å utsette disse elektronene for magneter, så vil du kunne få sendt ut røntgenstråler. Og ved å velge ved å tune den energien på de røntgenstrålene, så kan vi få bli veldig grunnstoffspesifikke, fordi alle elementene har forskjellig energi som kreves for å få sendt ut et kjerneelektron.
Og det kan vi tune røntgenstrålen til, og så rett og slett sende ut et kjerneelektron for bare kobber ved å sende inn på prøven vår. Og på den måten så sender vi ut et kjerneelektron som da kan gå helt ut i det som heter continuum, så utenfor orbitalene til kobber, og begynne å treffe naboatomene som ligger rundt. Da får vi gjerne et spekter som ser sånn her ut, hvor du da, her sånn så har vi da kanten, hvor kjerneelektronene til slutt liksom blir sendt ut i continuum. Og på denne kanten, og rett ovenfor, så har vi det som heter Xanes-regionen, hvor vi kan lære mye om oksidasjonstilstanden til kobberet, og den lokale koordinasjonen, om det er trekoordinert eller firekoordinert, for eksempel. Og så har vi den lenger regionen her, som er en form for sinusoscillasjon, hvor du har både positiv interferens og negativ interferens. Og det kaller vi for X-axis-regionen. Og ved å gjøre da litt matematiske analyser på den regionen der, så kan vi lære om bindingslengder og hva slags naboatomer som ligger rundt kobberet. Så dette er en veldig, veldig sterk teknikk. Det eneste er at spekteret blir, det er en form for den tar gjennomsnittet av bindingslengder. Alle bindingslengdene havner under samme, alle bindingslengdene som er omtrent på samme plassen, vil også havne under omtrent samme kurven. Som vil si at vi får en form for gjennomsnittlig utregning av bindingslengder og naboatomer. Og det er derfor også viktig å kombinere denne teknikken med de andre teknikkene jeg snakket om, for å på en måte forstå nøyaktig, for å forstå enda tydeligere hva det er som skjer, da. Og så ved å kombinere dette da i tillegg med reaksjonen, da lærer man veldig mye. Og det er jo der vi kommer da. Nå er det rett og slett sånn at vi setter sammen den kunnskapen vi får, brikke for brikke, og bygger puslespillet sakte, men sikkert. Altså, vi lærer om tilgjengelige kobberseter, vi lærer om hva slags type kobberspesier vi kan se, naboatomer, tilstand og så videre, alt dette i forskjellige deler av reaksjonen jeg ser på. Og så kan jeg da, dette vil da gi meg informasjon om sammenheng mellom struktur og aktivitet, altså hvor mye metanol som kommer ut over de forskjellige typer materialene. Og hvordan strukturen er forskjellig for de materialene. Og dette kan da hjelpe oss å finne optimaliserte materialer eller optimaliserte reaksjonsparametre. Og i første omgang så er jo håpet da at dette her skal kunne hjelpe oss å forhindre utslipp og forbrenning av metan. Og senere så kan vi håpe at dette kan hjelpe oss kanskje også videre med å forstå andre reaksjoner, eller finne nye reaksjoner. Ved å på en måte virkelig studere dette her på detaljnivå, da. Jeg håper at dette har vært interessant, og at du har lært litt nytt om hvordan man kan bygge puslespill. Så hvis dere har noen spørsmål, så er det ikke nøle med å ta kontakt. Det kan hende at jeg ikke er tilgjengelig på presentasjonsdagen, men det finner vi veldig fort ut av. Uansett, tusen takk for meg, og tusen takk for at du hørte på.